Det er en melodi. Så var veldig kort melodi, var bare A-delen. Som jeg skriver selv teksten også, men jeg ikke synger, fordi jeg synger ikke gratis. Og det er veldig kjent i Balochistan i dag. Den B-delen også jeg lagde, alle arrangement er min. Alle dere hører, det er noen gjort noen, men jeg vil ikke si mer om meg selv, fordi det tar lang tid. Dove cagare due